Got it. Greit, da vil jeg ønske velkommen til dette webinaret deres om MOOC om MOOC. Og det er et utviklingsprosjekt som da gikk fra 2020 til 2022 under pandemien, som ganske enkelt hadde som mål om å lære og undervise på nett og designe nettkurs og nettbaserte undervisningsopplegg og lage et i praksis. Og det var et HK-dir, eller den gangen før det ble omorganisert, et DIKU-støttet prosjekt. Og det heter, da vi hadde vel et annet titel på prosjektet, det heter vel nettkurs om å lage nettkurs, teori og praksis, men vi kalte det da MOOC om MOOC, for det det vi da jobber med ved Høgskolen i Østfold. Og til å presentere i dag så er det meg og Magnus Nord. Så vi har satt opp dette programmet her i dag. Først skal jeg forsøke å speedtalke meg gjennom litt om hvorfor MOOC om MOOC i det hele tatt blir til, og prøve på en måte å trekke opp noen sånne overordnede linjer, i tillegg til da at Magnus skal snakke om to konkrete ting fra prosjektet. Først blir det HE-MOOC-modellen, som er mer en type template eller mal for hvordan vi jobber med å lage nettkurs ved Høgskolen i Østfold. Og så er det kanskje et viktig verk som Magnus brenner sterkt for, og det er videosjangere da, og hvordan man lager videoer som er tilpasset som er tilpasset det undervisningsopplegget som man har lyst til å lage. Og det er også mye tenkning som ligger bak. Men vi skal da snakke om det vi lærte, og hva som gikk bra, og hvor vi eventuelt har noe å lære mer for å bli bedre. Men vi hadde aldri gjort dette her før. Og for oss så var det veldig mye nytt, selv om vi skulle da lage et nettkurs om hvordan lage nettkurs. Så vi tenker det at mellom de tre presentasjonene her, så kjører vi noen sånne spørsmål og diskusjon hvis du har det. Vi har åpne nettversjoner av nettkursene. Jeg vet ikke, Magnus, om du kan bare på en måte legge det ut i chatten med det samme. Og så kan deltakerne som er i webinaret allerede gå inn og ta en titt og se hvordan egentlig det så ut. Hvorfor MOOC om MOOC? Og hvorfor satte vi i gang med dette her? Og jeg har bare lyst til å ta et sånt steg tilbake igjen og si litt, for de som da ikke er på en måte kjent med begrepet, så starter jo veldig mye MOOC med denne personen her, altså George Simmons, som helt tilbake inn i 2008 gjorde noe så radikalt som å rett og slett ta et universitetskurs han hadde ved et universitet i Kanada og gjøre det tilgjengelig og åpent for alle. Og det han opplevde akkurat den gangen der var jo at den uintenderte effekten var at han fikk mange påmeldte uten at han hadde satt det som et mål. Og det ble på en måte grunnlaget da for hvordan mange har begynt å jobbe med nettundervisning. Og man har fått begrepet blant annet CMOOC, som er på en måte en spesifikk undervisningsmodell. Og ikke minst så er jo da Simmons forfatter da av den nye kontroversielle læringsteorien kognitivisme. Men 2012, the year of the MOOC, de store universitetene begynner å jobbe med å interessere seg for dette her. Vi får Coursera, edX, Udacity, FutureLearn. Og helt tilbake inn i 2012-2013 så er det mange norske lærende, altså studenter, som melder seg på disse kursene. Og ikke minst så blir det da noe som kommer til Norge. Så vi har da de tre visekongene, som Magnus liker å kalle det. Det er da Arne, og Magnus og Andreas, som blir liksom disse første tre inspiratorene da, som begynner å jobbe med dette.
Og det jo kjente navn, og vi har hatt utredninger helt tilbake i 2014, som da forsøkte å på en måte, definere hva en MOOC er for noe. Noen vil jo da på en måte hevde at MOOC har gått litt ut på dato. I dag, det mener ikke jeg. Det er at vi bare bruker andre ord. Nå snakker vi om fleksibel utdanning. Og globalt, hvis vi tar tallene fra Class Central, som er en sånn type, hva skal vi kalle det, kuratortjeneste som driver og teller og systematiserer MOOC på et globalt ja, på et globalt nivå, så sier man gjerne at det er flere hundre millioner brukere av MOOC på de to, på de tre største, eller på de fem, på de største MOOC-plattformene, altså det vil si Coursera, edX og FutureLearn. Men man har liksom kommet forbi tiden hvor man da driver og eksperimenterer med nettkurs, og nå handler det da stort sett om micro-credentials. Og det har vi også fått inntoget i Norge, hvor man da bruker mini-kvalifikasjoner. Men hva er da en MOOC? Hva er det det handler om? Jo, det er åpne og skalerbare, fleksible nettkurs, hvor du kan tenke deg at universitetene inngår partnerskapsmodeller med en stor MOOC-plattform og leverer ferdig kurs, og du har mange hundre tusen brukere som enkelt kan ta undervisningsressursene i bruk. Og det vil jo si da at man har plattformer som blir denne infrastrukturen, og man ser da at nettverksøkonomiens mekanismer da slår inn i utdanningsområdet. Så bare for å sette det litt på så hvordan beskriver du på en måte forskningen MOOC i Norge? Selv har jeg vært med på denne reisen her, og litt sånn du kan si at det har begynt å bygge seg opp en forskningslitteratur på MOOC som kartlegger på en måte tilstand fra to ulike perspektiver. En, det er blant annet at Kristine Tømte og hennes kolleger forsøker da å på en måte kartlegge hvordan er det MOOC spres og tas ned ved norske universiteter og høyskoler, og hvordan er det utdanningsmyndigheten driver og sensmaker dette begrepet. Og den andre type forskningsretning handler veldig mye om å undersøke hva er det som skjer etter et kurs da har blitt realisert. Hovedutfordringen, så som jeg selv har opplevd det, det er at vi har veldig lite innsikt i støttestrukturene for å lage nettkurs og nettbaserte undervisningsopplegg. Og det er derfor egentlig utviklingsprosjektet har blitt til. Hvis det er noen miljøer da, som har jobbet med dette her, så har det vært ved NTNU, hvor man har blant annet lagd mer sånne systematiske tilnærminger for hvordan man skal lage nettkurs. Dette her er en modell som forsøker da på en måte å beskrive at at prosessen du på en måte går igjennom for å lage et nettkurs. Du starter først med å avklare hva som er målene, du velger infrastruktur, du ser på læringsdesignet, du jobber med multimedieproduksjon, som i mange tilfeller video, og så setter du opp kurset ditt. Men og et kurs som vi har på en måte blant annet blitt inspirert og gjenbrukt litt. Det vil du se hvis du går inn i det vi kaller NetPad 2, eller det andre emnet, hvor det er en forsøke tilnærming for på en måte å forklare hvordan man skal lage et nettkurs. Men hovedutfordringen er at for vår del så har det vært ekstremt utfordrende å finne på en måte litteratur som på en måte beskriver læringsdesignet, altså hvordan er det du skal tenke, hvordan er det du skal jobbe med quiz, hvordan er det du skal sette sammen det med sluttmodultester, hvordan skal du på en måte jobbe med vurdering, hvordan skal du jobbe med formative tilbakemeldinger, hvordan skal du få videoer til på en måte passe sammen i helt, for det er et sånn stort puslespill da når du da jobber med å lage et nettkurs eller et nettbasert undervisningsopplegg i skolen eller høyere utdanning, eller om du arbeider. Så
Mokk og mokk handler veldig mye om at i min erfaring, var det for i norsk høyere utdanning og for lærere generelt, så finnes det på en måte svært lite utviklet støttestrukturer for hvordan du skal designe et enkelt nettbasert undervisningsopplegg eller et nettkurs, og på en måte ta det gjennom en sånn systematisk prosess. Og det derfor MOOC om MOOC ble til. Og det det vi har forsøkt å gjøre da, med å lage de to nettkursene som da ble et resultat av prosjektet. Og så er jo spørsmålet, hva er det på en måte studenten skal lære når de blir student hos oss? Det er å lage noe så enkelt som dette. Du jobber i en plattform, du skal lære å sette opp dette læringsdesignet her, for eksempel lære å jobbe innenfor en modul, få læringsinnholdet, læringsaktiviteter og vurderingsformer til å på en måte henge sammen i en helhet. Studenten, du blir også på en måte utfordret på nye modaliteter som du skal bruke, for eksempel lyd, og ikke minst dette, at man skal lære seg å mestre det å se inn i et kamera og kunne på en måte lage små videosnutter og få flere videotyper til å henge sammen i en større helhet. Og hvordan er det du gjør det? Og det har vi forsøkt å lage to nettkurs som skal lære studenten til å mestre akkurat denne både kunnskapen og ferdigheten. Så hva var da på en måte prosjektets hovedidé? Det vi ønsket først å gjøre var at vi ville ha et studium da, hvor man skal lage et nettkurs eller et nettbasert undervisningsopplegg. Så når studenten da meldte seg opp på vårt studie, så tok man først et emne hvor man da lærte de nødvendige kunnskapene og de praktiske ferdighetene om å undervise på nett, og så i det andre emnet så skulle studenten da lage et eget nettkurs eller et nettbasert undervisningsopplegg som de kunne ta ut i med sin egen praksis. Og målgruppen for prosjektet da var, sånn som vi hadde definert det, var lærere, undervisere i UH-sektoren og de som driver da med opplæring i arbeidslivet. Og jeg vil jo på en måte bare kreditere da at det på en måte å gjennomføre prosjektet i seg selv, det har vært en ganske stor har involvert egentlig mange personer, og disse som da står på lista her, de har vært involvert enten i på en måte utviklingen av studiet, eller de har vært med og gjennomført, eller de har vært med og sensurert, eller på en måte vurdert de ulike oppgavene, da, alle de nettkursene som Så min erfaring er at det å lage en MOOC er svært ressurskrevende, og det er mange personer som skal inn i prosjektet. Så hvordan er det vi da startet? Vi startet opp med å utvikle prosjektet ja, høsten 2020, og så gikk det frem da så begynte vi å markedsføre kurs ut på sosiale medier, og vi hadde jo den videoen her. Jeg vet ikke, hører dere dette her? Nei, ok. Ja, men hører det. Du hører det, ja. Okay. Lære seg uten opplæring. Så dette her er da en markedsføringsvideo som gikk ut på sosiale medier, og etter 48 timer så var egentlig kurset fulltegnet, så vi hadde 134 påmeldte. Men det vi på en måte har opplevd gjennom
gjennom gjennomføringen av kurset så har det vært et frafall. Så det var cirka rundt 100 som aktivt meldte seg opp og når vi startet, og 65-70 har gjennomført det første kurset. Mens vi opplevde da at i gjennomføringen av det andre nettkurset, hvor studentene skulle da på en måte anvende teorien og ferdighetene fra det første emnet til å lage sitt eget nettkurs, så var det cirka 45 som gjennomførte, og det er ganske høyt. Og så er spørsmålet da, frafall med støttestrukturer og tilbakemeldinger om det er på en måte en god eller dårlig ting. Så jeg vil si det at vi må vel kunne si at vi er godt fornøyde da, med at dette var første gang vi prøvde ut, at det har vært såpass mange som gjennomførte da. Og hvordan er det kurset da var, eller NetPad 1, det første nettkurset var designet? Hvis dere går inn i den ene linken som viser kurset, så bestod det opprinnelige kurset da av cirka 8. Det bestod av 8 moduler, det var 7 som var obligatoriske, og så var det som var frivillig. Og det som var kjernen for å på en måte operasjonalisere skjermetematikkene som man jobbet med, var blant annet at man først, vi hadde en modul som skulle forsøke da, å i stedet for å gå direkte inn i læringsdesign, så hadde vi laget en modul som forsøkte å problematisere hva som er nettundervisning. Og det er nok en praksisendring for de fleste når de går fra klasserom eller fra klasserom eller forelesning og over til det digitale, og hva er det den innebærer. Så vi vil gjerne på en måte få til en sånn refleksjon rundt akkurat det. Så går studenten gjennom ulike sånn elementer som er viktige for å undervise på nett. Det er liksom, hvordan designer du et nettkurs? Vi hadde en modul som gikk på digitale tester, og hvordan er det du vurderer på nett? Og så hadde vi 2 moduler som var ganske omfattende. Et som går på innholdsproduksjon av tekst, lyd og bilde, altså hvordan skriver du gode fagtekster, hvordan gjør du vurderinger i forhold til om du skal bruke lyd, hvor finner du bilder når du skal tilrettelegge. Og så hadde vi en ganske stor modul som gikk på video, og vi hadde da også en modul som gikk på hva slags type undervisningsstrategier du skal man på en måte bruke når man da underviser på nett, enten om det er synkron eller asynkron undervisning. Og til slutt så hadde vi da en modul som gikk på læringsteorier og hvordan er det nye digitale teknologier utfordrer våre forestillinger om læring og undervisning på nett. Vurderingsformen var eksamensmappe, så i dette studiet så fikk studentene da godkjent eller ikke godkjent, og det som jeg kanskje glemte å si noe om, det er at de 2 emnene som vi lagde ga 15 studiepoeng hver. Og så studenten skal følge et asynkront løp, og i det asynkrone løpet så er det satt opp en rekke oppgaver, enten hvor det er en team med veiledere som da hadde ansvar for hver sin enkelt modul, som gir da kontinuerlige formative tilbakemeldinger til studentene. Og emnet gikk over 12 uker, og vi hadde ca. 110 studenter som var oppmeldt og 70 som var aktive. Og alle det som også kanskje var nytt, det var at hver student fikk det vi kalte en sangkasse. Fordi at hvis du skal lage et nettkurs, så må du på en måte bygge det et eller annet sted. Så vi tilbød hver eneste student en canvas-rom som de fikk tildelt, eller de kunne på en måte velge å bruke en egen plattform fra sin egen arbeidsplass. Hvis du jobber for eksempel i skolen, så var det naturlig å bruke Teams, eller en annen type læringsplattform, og hvis du jobber da i arbeid, hvis du kom fra arbeidslivet, så hadde du kanskje en egen plattform for det, men de fleste valgte vel å bygge kurset sitt i Canvas. Så den sangkassen den fulgte studenten gjennom hele året.
Og alle de fleste oppgaver da ble levert akkurat i den sandkassen, så du vil se da at det på en måte bygde det bygde seg ut av en kompetanse i på en måte å bruke verktøy eller å bruke læringsplattform og hvordan man skulle da på en måte strukturere et nettkurs for å få det til å se helhetlig ut. Og hvordan er det det ser ut? Så hvis du går inn på den linken da, som en av linkene som ligger i chatten, så vil dere komme inn i dette. Så vi kjørte kurset da i Canvas. Her hadde vi først da et forkurs som forklarer da til studenten hva som er målsettingen. Vi hadde da en egen frivillig modul da om hvordan du skal studere på nett, og så begynner man da dette her systematiske løpet med å ja, reflektere over hva innebærer denne praksisendringen å gå ifra fra å være analog til digital da, og så går man gjennom en modul som har med læringsdesign å gjøre, og det problematiserer litt dette med baklengs planlegging, altså hvordan er det du definerer læringsmål, hvordan velger du ut læringsinnhold og sånne type ting. Og her ser, sånn ser på en måte designet ut. Så vi jobber en del med å sette opp sidene, sånn at det, på en måte, du får en god digital læringsopplevelse. Og her ser vi da blant annet en del av studentene, som bare går litt forbi det. Det har vært mye arbeid med å tilrettelegge en læringsopplevelse hvor du på en måte har både bilder ja, jeg må stoppe opp her. Du har bilder, du bruker bokser for å på en måte utheve viktig informasjon og lære seg det håndverket da. Så hva er det på en måte resultatene da av dette læringsdesignet når studentene har gått gjennom det? Studentene ser nå i hvert fall ut til å være fornøyd, sånn som i hvert fall de ser tilbakemeldingene. Det er kanskje litt lav svarprosent på de studenttilhøringene som vi sendte ut. Men det som kanskje er litt sånn kritisk, det var jo om læringsinnholdet var for vanskelig. Og det er noen som synes det er akkurat passe, noen angir at det er litt vanskelig, så vår tolkning av disse dataene her da, at hvis for eksempel tallene hadde vært sånn at selve læringsinnholdet var akkurat passe, så hadde det ikke vært helt typen at de måtte strekke seg litt da, så vi konkluderer, og vi kan lese en tolkning av dette her, det er at studenten må strekke seg litt for å lære noe, men jevnt over så viser tilbakemeldingen at det har vært en reise da for mange studenter, hvor da de har blitt introdusert for veldig mye nytt, vil jeg hevde. Og så er det er veldig mye data å gå gjennom, men kanskje det er et viktig moment som jeg har lyst til å trekke frem, det som kanskje er en suksess, det er at mange studenter er veldig godt fornøyd med å bruke en eksamensmappe. Når vi driftet det første nettkurset, så var den viktigste jobben som vi gjorde, var å være på en måte kontinuerlig til stede, enten i form av å svare på spørsmål i diskusjonsforum. Dette kan det gjelde være det tekniske, eller faglige, eller generelle spørsmål. Men vi også ga raske tilbakemeldinger på oppgavene som studentene skulle gjøre, og hva slags type oppgaver det kan dette være. Det kan være noe så enkelt som at de skal designe, de blir utfordret på å designe hvordan undervisningsopplegget skulle se ut, hvordan er det å lage en quiz, hvordan på en måte mest lage videoer, man skulle spille en podcast, man skulle skrive fagtekster, man skulle blant annet sette opp et enkelt digitalt læringsmiljø, vurdere
teknologier som eventuelt måtte gå inn i en arbeidsflate når man skal organisere sin egen nettundervisning, hvordan man skal refleksjoner og planer i forhold til å drifte et nettkurs. Så det var oppgave som da studentene måtte gjøre, og vi fikk tilbakemeldinger på det raskere. Så vi har jobbet veldig mye formativt, vil jeg kalle det da, i NetPad, eller i de første nettkursene. Og så er det litt spørsmål om hva slags type ressurser er det studentene likte. Og her er det litt sånn delt da. Det vi hadde veldig mye av i det første nettkurset var det vi måtte delte opp mellom frivillige læringsaktiviteter. Det handler stort sett om å delta i diskusjonstroer og gjøre frivillige quizzer. Og det studentene da er mest fornøyd med, det er da quizzer, mens det å på en måte delta i diskusjonstrådene, det var for arbeidskrevende. Og jevnt over så vil jeg nok forklare noe fra fallet at kurset er arbeidskrevende, og det er nok sannsynligvis noe av aha-opplevelsen som de fleste studentene oppdager, at når de setter i gang med å lage et nettkurs eller et nettbasert undervisningsopplegg, så er det ikke en quick fix. Det er tid. Du skal planlegge, du blir utfordret på å tenke nytt, du skal gjøre mange vurderinger, velge bort og konsentrere på noe, og innholdsproduksjonen, det vil si å på en måte sette opp det digitale læringsmiljøet og på en måte fylle det med enten gjenbrukt innhold eller innhold som man skal produsere selv, altså det vil si tekst, video eller podcaster, det er ressurskrevende. Og for hver av de enkelte elementene, da, om du på en måte lager en video eller en podcast, så må du ofte gjerne ha et design. Så det er mange studenter som oppgir at de har jobbet ganske mye med sine nettkurs. Og når det på en måte blir hovedarbeidsoppgaven, så har man ikke på en måte fått deltatt i diskusjonsforumene da. Men mange som har lest diskusjonstrådene da, i diskusjonsforumet på de som vi var inne og modererte. Så hvis vi da snakker om NetPad 2, så har jo på en måte studentene gått gjennom et løp her da, hvor de har anvendt seg kunnskaper og ferdigheter om det vi kan kalle nettpedagogikk eller nettundervisning da. Og her fulgte vi et litt annet type design. Her skal studentene jobbe med å utvikle et kurs ifra idé til et fullstendig nettbasert undervisningsopplegg. Og det var heller ikke noe vi hadde gjort før. Og på slutten så skulle de da bli vurdert på det kurset som, eller det nettkurset eller nettbasert undervisningsopplegg som de hadde lagd. Og her var det mye nytt og mye tenkning som måtte til for å på en måte operasjonalisere hvordan ser læringsdesign eller hvordan ser dette nettkursproduksjonen ut i praksis. Så det som var forskjellen fra NetPad 1 og NetPad 2, det er at i NetPad 1 så hadde hver veileder ansvaret for oppgaver innenfor spesifikke moduler, mens i NetPad 2 så var vi tre veiledere, altså tre faglærere. Det var meg, Randi Hagen ved Innlandet og Veruska Di Caro ved NTNU, som fulgte og veiledet 10-15 studenter hver i å lage nettkurs. Og her også var det på en måte to, hva skal vi kalle det, eksamener. Det ene er at det var satt opp i hver modul obligatoriske oppgaver som skal på en måte hjelpe studenten til å på en måte utvikle ideen om nettkurs, til å gå gjennom de ulike fasene som er nødvendige. Først må du designe nettkurset ditt, og så setter du i gang i produksjonen, og så har man da noen oppgaver som går på pilotering og drift, og i læringsanalyse så lærer studenten da hovedsakelig om hvordan er det man skal hva slags type verktøy skal du på en måte bruke for å hente inn tilbakemeldinger på det læringsdesignet som man da har laget. Og dette har vi aldri gjort før heller. Det er på en måte, så den beste på en måte sammenligningen er vel på samme måten som vi i høyere utdanning veileder
bachelor- eller masterstudenter, at du på en måte følger dem gjennom i utviklingen av en oppgave, så samme tankegangen her. Og vi valgte ulike strategier da, i forhold til hvordan vi fulgte opp studentene, som også var en del av utprøving. Alt var utprøving her. Mine studenter fikk video tilbakemelding, de andre fikk skriftlige. Så det var også en ny ting for meg. Hvordan skal du gi videotilbakemelding, og hva skal man si i videotilbakemeldingene, og hvordan skal man da vurdere et nettkurs og se utviklingen av det. Den største utfordringen som jeg vil på en måte trekke frem var da at disse modulene her varte kanskje en uke, denne varte to uker. Jevnt over så vil jeg si at i NetPad 1 så varte de fleste modulene alltid fra en til tre uker, mens i her, som var den kritiske hvor du skal lage selve nettkurset, så varte den i nesten to måneder. Og det var bare to oppgaver de fikk tilbakemelding på der. Det var en oppgave som var på å sette opp et skjelett, som vi kalte det, og så hvordan, på en måte, hvordan skal kurset ditt se ut. Hvordan det skal være modul indelt, og i tillegg så fikk man da tilbakemelding på en modul i den nettkurs eller nettbaserte undervisning som man lagde helt i slutten av modul 3. Så det ble en del sånn dødtid, så min vurdering når vi kom hit var at vi organiserte en del webinarer, for det at erfaringsvis når jeg da har veileder undervisere i høyere utdanning ved NTNU, så er det mye spørsmål knyttet til hvordan er det man vil ønske å se designløsninger, med det mener jeg, hvordan skal du sette opp en side, hvordan får du liksom en fagside, hvordan får du en webside med fagstoff til å henge sammen med andre typer, med andre oppgaver som man på en måte velger å putte inn i en læringsbane. Så her bygde studentene nettkurset sitt i en sandkasse eller i et plattform i et eget valg, og de kunne se at det på en måte bygde seg ut da, etter hvert som de fikk tilbakemelding fra oss. Og sånn ser kurset ut. Vi trenger ikke gå inn på det detaljen. Det er noe av læringsdesignet er nok egentlig på en måte ganske likt i forhold til hvordan det har vært i NetPad 1. Men du følger da et type prosessløp, hvor du skal på en måte utvikle fra en idé til at du på en måte produserer det, og du ser det endelige resultatet, og så jobber du studenten med det gjennom det var nesten 4 måneder med undervisning, vil jeg nesten kalle det. Så det var arbeidskrevende for mange studenter, vil jeg tro. Så hvor fornøyd var du med det? De fleste, vi har vel kanskje noen andre type utslag her, men noen studenter synes det var litt vanskeligere å passe, så det kan tyde på at vanskelighetsgraden ikke var så vanskelig når de satt i gang med dette kurset. Vi kan sikkert diskutere de talene i spørsmålsrunden som kommer nå om et par minutter. Når vi på en måte spør hvordan jeg vil trekke frem eksamensformene, og det på en måte bruker det her med matteeksamen og disse obligatoriske oppgavene, de er ganske viktige da, for studentene. Og det er mange som er fornøyd med det. Når studentene skulle da bli vurdert, når de skulle ta den endelige eksamen, så hadde de på en måte tre elementer som skulle leveres inn. Det var selve nettkurset eller nettbasert undervisningsopplegget. Det var en refleksjonsvideo som skulle forklare hvordan de så ut, for du må ha en stemme på det. Og så skulle de skrive et refleksjonsnotat som den siste innlevering. Og i refleksjonsnotatet så skulle de på en måte begrunne pedagogiske valg. Og det handler veldig mye om at her har studentene gjennom et helt år lagd noe, og hvordan er det du skal få til tenkning, eller hvordan er det du skal få til læring i det du, og hvordan er det du på en måte anvender ulike læringsprinsipper
i nettkurset ditt. Så vår erfaring vel at en del studenter snakker veldig mye om hva de gjør, men det å få til dem, de blir utfordret på å få til hva læringen bak nettkurset du har lagd. Så vi vil på en måte skille ut de to elementene da. Og det som var egentlig sannsynligvis mye av hodebryet, vil jeg nesten kalle det i NetPed 2, var å lage eksamensoppgaven, altså hvordan er det du på en måte vurderer et nettkurs. Så dette var da eksamensoppgaven for studentene, og de hadde, kanskje vi kompliserte det litt for oss selv, men det er mye ting å tenke på når man skal lage et nettkurs. Det handler hvordan får du til god skilting, hvordan bruker du formative tilbakemeldinger, hvordan bruker du ulike vurderingsformer, hvordan presiserer du vurderingskriteriene i oppgaven din, hvordan presenterer du læringsinnholdet, og hvordan på en måte får du læringsinnhold, læringsaktivitet og vurderingsformer til å henge med i en helhet, og hvordan på en måte peker det tilbake igjen til læringsutbytte eller læringsmålet da, for dette kurset. Og det å få til det der puslespillet der er en kjempeutfordring. Det vi på en måte opplevde i gjennomføringen av NetPed 2 var en type sånn dragkamp mellom at studentene hadde jo en anledning til å levere inn et nettkurs som de selv kunne ta ut i egen praksis. Og så er det sånn, hva er det du skal vurdere, og hvor mye skal de på en måte, hvor mye er det vi skal vurdere, og hvor stort kan det være? Så vi måtte på en måte gjøre noen avgrensninger i forhold til hvor mange moduler som var på en måte minstekravet for hva vi regner som et nettkurs. Vi satte vel til 2 moduler, tror jeg. Og vi ga studenten måtte velge ut noen moduler som de ville at vi skulle vurdere. Og det trodde vi at vi hadde sånn opprinnelig egentlig, at vi publiserte denne her eksamensoppgaven ganske tidlig i studiet, men vi fikk en del spørsmål underveis som vi trodde vi allerede hadde på en måte avklart, og det gikk på for eksempel teksting av videoer, hvordan skal du skrive kildehenvisninger, mange type ting som gjorde at vi ofte måtte presisere og revurdere, og det førte til da at eksamensoppgaven på en måte ble estillet ut da i omfang. Men til høyre her så var det en type ikke, til høyre så ser dere en sånn huskeliste som var skrevet til studentene for de tingene som du bør på en måte kanskje ha med i nettkurset ditt. For eksempel, hvordan sikrer du tilgang? Hvordan har du fornuftige overskrifter? Klarer du å skape en rød tråd i nettkurset ditt? Er det enhetlig? Treffer det for eksempel målgruppen? Har du en landingsside? Du skal lage en introduksjonsvideo? Hvor mange digitale arbeidsflater skal du ha? Det kan være sånn at kanskje ikke den LMS-en som man bruker, også læringsplattformen, har en måte å kommunisere på, så du må kanskje bruke en ekstra annen type arbeidsflate hvor du kan kommunisere, eksempelvis Facebook eller noe annet. Og hva slags type verktøy skal du bruke for å revidere, altså, det vil si å hente inn tilbakemeldinger fra studentene? Og hva slags type plan har du for drift? Og andre ting som du blir utfordret definitivt på i dag, universell utforming, kurs, videoer skal være tekstet, andre ting går på at det skal være bruk av tabeller som også var nytt, og hvordan håndterer du dette her med opphavsrett og gjenbruk da, av læringsressurser. Så du kan si at et nytt kompetansekrav er jo på en måte kuratering av læringsinnhold. Så hvis du på en måte finner en video som er, på en måte, som er passende for læringsmålet, hvorfor skal du lage en ny en, og hvordan skal du på en måte skilte det, at det er en gjenbrukt? Masse spørsmål som dukker opp underveis.
Så, så det er i hvert fall det studentene er fornøyd med, det er jo på en måte tilbakemeldingene, og de må vi si er veldig gode. Mens det som kanskje har vært en utfordring, og som vi på en måte også jobber med nå, det er og disse praktiske oppgavene som man skal gjøre i kurset. Og der handler det veldig mye om hva er det studenten skal gjøre. Her er det forskjellige oppfattelser om de på en måte er enkle eller lette å gjøre. Men det er bare for å vise for dere da, at det er ulike studentene er på en måte veldig delta på om oppgavene er på en måte enkelt eller lett å forstå. Og det samme var vel at i nettopp to om disse sluttmodultestene er enkle å gjennomføre. Og når jeg mener sluttmodultester, så hadde studentene så i hver modul så var det en summativ vurdering hvor studenten gjennom hver modul så er det satt opp en del sånne frivillige tester, sånne øvelseskvisser vil jeg kalle det. Og i slutten av hver modul så trekkes det en del oppgaver fra de øvelseskvissene i modulen som da studenten må gjennomføre, og det har da blant annet vært tellende for studiepoeng eller ikke, så den er automatisert. Så det å på en måte designe det var nytt for en del av oss, og det var også, og hvordan er det du på en måte skriver gode formative tilbakemeldinger i sluttmodultester, nei, i hvordan er det du lager gode spørsmål, og hvordan er det du skriver gode formative tilbakemeldinger i quizzer, det var også en ny ting å lære seg. Så det siste er da det å ha en sandkasse da, eller det å på en måte ha et nettbasert, eller ha et sted hvor du på en måte kan prøve ut, og det å følge deg gjennom hele studiet har vært ganske nyttig da for studentene, som denne tilbakemeldingen her da blant annet viser. Så da klarte jeg å komme igjennom, nå prater jeg sannsynligvis langt over det jeg skulle, uansett. Spørsmål. Stopper du å dele skjerm ofte, så ser vi kanskje noen koselige ansikter også. Det skal jeg... stop sharing. Der. Jeg vet ikke om dette var speed talking, og om det var forståelig eller uforståelig. Ja. Vi tenker at det er bare å unmute mikrofonen og ta ordet hvis man har noen spørsmål. Da tar bare jeg ordet kort og sier takk for flott presentasjon og gjennomgang og et fantastisk arbeid dere har lagd, og ikke minst at dere deler det med resten av sektoren. Det er prisverdig. Så det var interessante og aktuelle problemstillinger dere gikk gjennom, og jeg har ikke noen konkrete spørsmål, for det er en veldig fin gjennomgang og bare gode refleksjoner og masse å tenke på. Her er jo veldig mange tips som vi kan ta med oss i arbeid med utdanningskvalitet generelt og læringsdesign spesielt. Så tusen takk. Ingen andre som har spørsmål? Ok, hvis det ikke er det, så kan vi gå videre til Magnus da. Er du klar? Den hit it. Det er jeg, vet du. Og det første jeg tenkte jeg skulle begynne på, det er det som vi har kalt for HIV MOOC-modell. Da skal jeg dele skjerm her. Skal vi se, vi skal ta den skjermen.
sånn. Så skal vi sette I gang den, og så bytter vi sang. Og så vil jeg bare gjerne gjøre klar at jeg ser ansiktene deres også, slik at jeg har noen å snakke til. Da blir det forhåpentligvis bra her. Der ser jeg dere, vet du. Jeg velger å ta med meg Eva Brattvoll. Veldig mye av det innholdet jeg lager, lager jeg sammen med Eva. Og denne HU MOOC-modellen, den I hvert fall 50% Evas, hvis ikke den mer. Så vi skulle jo da sette oss ned og... Eller forresten, her ligger da en lenke til en åpen versjon som dere kan få tilgang til bit.ly/mookmodellhiof. Dere skal få linken igjen senere I chatten også. Personlig så har jeg nå etter hvert, siden jeg lagde den første MOOC-en min I 2014, så har jeg nå vært med på utviklingen av 11 MOOC-studier, og 10 av de emner med studiepoeng. Så vi måtte da stille oss spørsmålet og gå litt I oss selv. Hvordan det egentlig vi lager nettkurs MOOC på Høgskolen I Østfold? Vi hadde på en måte innarbeidet en praksis, men vi var liksom ikke... Vi måtte virkelig gå I oss selv da, og tenke hva det vi faktisk gjør når vi skulle lage et studium om dette her. Og vi definerte ganske tidlig at våre MOOC bygd opp på 4 innholdsproduksjonssøyler som visualisert på skjermen her. Mange andre som jobber med MOOC sier at de jobber med tekst som vi gjør, video som vi gjør, og så sier de gjerne quizzer. Men vi har valgt å spesifisere og skille mellom oppgaver og quizzer. Men dette på en måte det innholdsproduksjonen vår bygger på. Så vi fikk mulighet til å analysere og identifisere de suksesskriteriene som vi etter hvert har kommet fram til. Og da må jeg si det, vi har gått på trynet utrolig mange ganger og funnet ting som ikke fungerer og revidert og kommet oss opp på hesten igjen og gjort det på nytt igjen. Og denne modellen her, den tror jeg egentlig du kan få lov til å presentere, Eva, for det du som har laget den. Ja, det... Oi, sant, nå hørte jeg meg veldig I etterklang her. Dette her jo bare en enkel prosessflyt. Noe av det som vi ville få fram, det jo at vi også, at drift en ganske stor del av MOOC-produksjonen. Altså det ikke bare det å på en måte lage selve kurset, men det å sette det I gang og revidere det faktisk en ganske stor del av prosessen, og som ofte blir glemt ut, så det på en måte litt hovedbudskapet kanskje med akkurat denne første figuren. Ja, så dette på en måte den enkle figuren av prosessen. Nå skal vi gå inn på den litt mer avanserte eller detaljerte modellen vår. Og da har vi valgt å definere det som første som skjer, det jo ideen om at vi trenger et nettkurs som en indre motivasjon eller en yttre motivasjon som begrunnelsen for. Og så har vi delt inn I 3 faser. Det den administrative, den kjedelige, sånn som jeg tenker det. Så det produksjonen, som det som jeg synes den moroe delen av å lage nettkurs, som jeg setter veldig stor pris på selv. Og så det pilotering og drift og revidering. Og det med revidering hyperviktig, for det gjør vi enormt mye fra MOOC-gjennomføring til MOOC-gjennomføring på Høgskolen I Østfold. Så jeg kunne gjerne presentert prosessen her, men vi har sammen, Eva og jeg, lagd dette flytdiagrammet. Jeg legger ut akkurat nå, så legger jeg ut lenke på chatten til presentasjonen min. Hvis noen heller vil ha den foran seg på engelsk, if there are some English speaking people out there, så ligger det også I presentasjonen vår en engelsk versjon av modellen. Men jeg velger å presentere ut fra den
den norske delen vi har valgt å lage her. Og Eva, bare føy inn etter hvert som du føler for I presentasjonen. Nå tenkte jeg å ta en walkthrough av modellen vår. Og det første, det at vi ser et behov for å lage noe. Dette skjer jo da enten ved at vi får et behov som vi finner på egen institusjon, at dette trengs. For oss så har det I veldig stor grad vært dette med at det har vært eksterne midler fra Kompetanse Norge, fra Norges Universitet I sin tid, fra DIKU, fra HKDIR, som har vært stimuleringsmidler. Og det skal vi ikke legge skjul på, at nesten alle de mukene vi har laget laget med ekstern finansiering. Så en idé fødes. Og den ideen, den jo da styrt eksternt eller internt. Og det vi lærte tidlig, det var at det første vi trenger, det ledelsesforankring. Hvis du ikke har ledelsen med på laget og støtter deg, så det mer en vandring I oppoverbakke. Så det som vi etter hvert har lært av våre feil, det at det første vi gjør nå når vi har en pitch på en ny MOOC, det at da går vi til lederne våre, presenterer det, og ofte så handler jo det om I offentlig sektor, at vi sender inn en søknad på noen eksterne midler, og da skal vi ofte ha både dekanen på fakultetet og rektor på universitetet som på en måte støtter søknaden. Og det har vi på en måte gjort, og det neste vi gjør I forhold til ledelsen, det at vi må avtale hvor mange timer vi skal bruke på å utvikle dette kurset. Og vi har vel laget oss en regel hos oss. Vi lager veldig ofte emner på 15 studiepoeng, og da det regelen at vi trenger minst 1000 arbeidstimer på å lage en MOOC av god kvalitet. Dette tallet forundrer nok mange, og høres veldig mye ut. Men jeg skal love dere at skal du ha høy kvalitet, for det handler veldig ofte om hos oss, at vi ikke skal ta et kurs som gått på campus tidligere. Vi tar veldig ofte og starter med blanke ark, vi kaster ut alt, og så skal vi bygge det på nytt igjen. For vår erfaring, hvis vi på en måte tar et kurs som sånn delvis tatt fra campus og inn, så henger det igjen mye gammel tenkning I forhold til pedagogikk. Og for å bli kvitt det, så det viktig å starte med blanke ark, mener I hvert fall vi. Og Halvdan, du får arrestere meg, men jeg tror vel nesten vi har brukt 1400 timer per emne I utviklingen av disse to emnene, hvis jeg husker riktig. Så vi har brukt enda mer enn 1000 timer I dette prosjektet. Og da trenger man jo midler. Kan bare skyte inn at hvis du oversetter det til månedsverk, så tar det cirka 8 måneder å lage et nettkurs. Det cirka, hvis det en person som jobber for 8 måneders verk. Så dette med midler, det jo viktig, for det at hvis du på dugnadsnivå skal gå inn og både undervise et kurs og utvikle det som et nettstudium, så jobber du deg nesten ihjel. Så for de som ikke har nok midler, jo våre tips egentlig å starte del for del og bygge moduler eller komponenter over år, hvis man ikke så heldig og har støttemidler. Og det også sånn at alle universiteter og høyskoler, de har strategiske midler som går I forhold til satsingsområdene I strategiske planene på det enkelte høyskole eller universitet. Så flere av prosjektene våre også internt finansiert. Men man trenger altså midler, og det viktig å formidle til ledelsen, at det må mye midler til I forhold til å utvikle god kvalitet.
Og så starter vi opp med en idémyldring. Altså når vi starter og skal lage dette kurset, Eva, kan ikke du bli med litt inn her og fortelle om hvordan starter vi prosjektet med å lage en helt ny MOOC, og nå har vi gått over til det mer faglige. Jo, det kan jeg. Men jeg tenkte jeg skulle svare litt på et spørsmål først som dukket opp i chatten her. Ja. Men vi kaller det MOOC og ikke nettbaserte studier. Det er jo for så vidt sånn at det vi lager er jo strengt tatt ikke MOOC, for vi er ikke åpne for alle. Det er egentlig nettbaserte studier. Så det har nok mest med å gjøre at vi startet med å kalle det MOOC, og så har det blitt hengende ved. Men i studieplaner så får vi ikke lov til å kalle det for MOOC, fordi det faktisk ikke hører til definisjonen. Så det er en liten sånn synd vi har akkurat det, for å svare opp det spørsmålet. På idémeldring, det første vi gjør, etter at vi på en måte, nå har vi jo ofte gjort litt av den idémeldringen før denne tiden her, og hvis vi søker eksterne midler, for da må vi jo ha en plan for hva vi faktisk skal lage et studium om. Så den kan ligge litt lenger fremme i loopen enn ser ut til her. Men det vi tenker her, det er jo hva er det som er viktig å få med, hva er det vi skal formidle, hva skal dette føre til. Og her er det jo ofte veldig mye nybrottsarbeid, fordi at teknologien går så fort. Sånn at det blir mange ting å holde seg oppdatert på når vi begynner å sette opp dette her. Fordi at dette danner jo utgangspunktet for å lage emne- og studieplaner. Og det er det å få opp noen hovedlinjer her på hvor man skal, hva man skal oppnå, det er en ganske viktig sånn del. Så det krever mye oppdatering. Man følger med, har lest opp på nye funn som har kommet, holder seg orientert på teknologi mye for vår del, med hva som skjer der og hvilke muligheter og utfordringer det gir. Og så er det, som sagt, hovedlinja, den store røde tråden gjennom MOOC-et som vi definerer her. Det er vel sånn vi kan si det, Magnus. Ja, og det er jo veldig tett knyttet opp mot det neste prosjektet vårt, da, som blir å skrive studieplaner og emneplaner, for nesten alle MOOC-ene vi har lagd er jo knyttet opp mot studiepoengsproduksjon. Og dette her er styrt av veldig rigide systemer på de forskjellige universitetene. For eksempel så er det bare emne- og studieplansrevisjon en gang i året hos oss, og det kan hende at vi må revidere typen studieplan ganske mange måneder før studiet faktisk skal gå. Og en annen ting som er utfordringen her, når vi skal gjøre det for første gang, det er at det er en lang prosess å etablere et nytt studium. Og på Høgskolen i Østfold, hold dere fast, jeg tror ikke Høgskolen i Østfold er noe spesiell, heller flinke. Det tar 15 måneder fra hvis du søker om å starte opp et nytt studium med studiepoeng, før det er klart til å ta inn studenter, og vi kan starte opp studiet. Så skrive studieplaner, og det kan jeg jo fortelle, Eva, det er en prosess med administrasjonen med mye frem og tilbake. Ja, det som kanskje er, altså på den ene siden så er det jo sånn at vi skal jo følge visse prosedyrer, rutiner og regelverk for å lage det. Sånn, vi skal jo framstå med kvalitet, og det er jo mye administrasjonsjobb og på en måte også passe på at vi følger dette regelverket, men kanskje den store utfordringen med studie- og emneplaner, det er jo det at vi har jo enda ikke lagd dette kurset enda, samtidig som vi allerede her skal begynne å definere hva slags type innleveringer det skal være. Vi skal definere læringsutbyttebeskrivelsene inn, og det betyr at vi er nødt til å tenke litt, altså vi må være presise, men samtidig runde i formuleringene, sånn at vi har litt rom når vi skal begynne å produsere, sånn at vi tar høyde for at det kan dukke opp ting her, sånn at ikke vi blir veldig, veldig låst i å gjøre akkurat noe helt spesifikt, da. For eksempel en spesifikk teknologi, bare for å ta et enkelt eksempel, så må vi kalle det passende teknologier, eller
og ikke si at de skal bruke akkurat det ene eller det andre. Så det mange ting å tenke på her, fordi det såpass tidlig I prosessen, og så skal du avgjøre så mye likevel. Yes, da går vi videre, og det vi gjør, det at vi deler jo veldig ofte opp innholdet I moduler, og vi tar også og lager redaksjoner. Og vi har ofte en redaksjon per modul. Og der har vi ganske mye erfaring, så her vil vi si at en redaksjon, den skal bestå av 2 til 3 personer. Ikke én, for da blir det liksom, da blir det ingen til å kvalitetssikre, og blir det flere enn 3-4, så blir det veldig fort, veldig mye meninger, og alt for mye av den tiden som burde gå til å produsere innhold, den går til diskusjon. Så våre helt klare anbefaling, det 2 til 3 personer som på en måte redaksjonen og står ansvarlig. Og fra egen erfaring å være prosjektleder, det jo Halvdan som prosjektleder her, disse redaksjonene de må også ansvarliggjøres. Altså, vi gir ofte da typ 100 timer til en redaksjon på å produsere en modul. Og da må det ikke være sånn at de kommer og sier, nei, nå har vi brukt opp timene, vi ikke ferdig med modulen. Så de må ansvarliggjøres på å levere en produkt på den normerte tiden. Men så litt om hvordan vi lager redaksjonen. For det første vi ser på, hvilke dyktige mennesker det vi har I egen organisasjon? Hvem det som har mulighet, som kan kjøpes fri fra egen organisasjon, for å være med I dette utviklingsarbeidet? Så det det første vi ser. Vi ser først på egen lagoppstilling. Men så ser vi ut, hvem flinkest I Norge på dette her? Og det sånn jeg møtte Eva en gang rundt 2015. Jeg spurte meg, hvem flinkest I Norge på digital dømmekraft? Og etter min vurdering på det tidspunktet var Eva Brattvoll. Og da trakk jeg inn Eva I forhold til produksjonen av en modul om digital dømmekraft. Nå om dagen sitter jeg og lager en ny modul om universell utforming, og jeg stiller meg da selv, hvem flinkest I Norge på universell utforming? Jo, det Randi Hagen på Høgskolen Innlandet, sånn som jeg ser det. Og da inviterte jeg med Randi, som sa ja på å lage dette her. Så det viktig å løfte litt blikket, og prøve å gå til de som har god kompetanse til å lage det. Og da tror jeg det viktig å også ta og løfte blikket ut av egen institusjon. Det som jeg kanskje burde være det neste skrittet på, å titte litt utover Norge og Skandinavia, og kanskje begynne å titte ut I verden etter hvert. Men så langt har vi ikke kommet. Så, Eva, så kommer vi videre ned til, nå har vi stiftet redaksjonen, nå har vi bestemt de 2-3 menneskene som skal være med I redaksjonen. Og da kommer vi til idémyldringen, og vi vel ganske fornøyde, Eva, med hvertfall har vi funnet en måte å lære bort hvordan vi driver idémyldring da. Vi har jo blant annet filmet hele sesjoner der du og jeg har suttet og idémyldret en modul for å rett og slett vise hvordan det skjer I praksis. Kan du fortelle litt om mer hvordan vi gjør det? Ja, altså mye av prinsippet med og når vi snakker på modulnivå, da har vi jo en viss idé om hva modulen skal handle om. Om det for eksempel skal handle om vurdering, da bare for å ta et enkelt eksempel. Så bruker vi baklengsplanlegging, backward design, som et sånt overliggende prinsipp. Og vi tenker på hva det våre studenter skal sitte igjen med når de ferdige med denne modulen. Hva de skal ha lært? Så vi prøver å definere noen store ideer. Hvorfor vurdering viktig? Altså, hvorfor det en del av dette studiet her å jobbe med? Og hva skal du sitte igjen med som student når du ferdig? Og når vi har begynt å liksom få knadd de tankene litt på plass, og det ofte mye diskusjoner, så går vi over på liksom læringsepisoden eller læringsaktivitetene litt sånn I form av litt overskriftsnivå. Og vi tenker at hva man med, jo kanskje for eksempel I vurdering, så ville det vært naturlig å tenke seg at du må ha noen begreper, du må skjønne hva formativ vurdering hva summativ vurdering du må forstå noe om
når skal man gi tilbakemeldinger, hvordan ser en god og en dårlig tilbakemelding ut, og så videre. Og dette jo da dette overskriftsnivå kulepunkter som på en måte kommer ut av den idémyldringen. Ja, for det vi gjør da etter at vi har idémyldret det, så, og vi har, det ser kanskje litt harrig ut, men vi bruker en PowerPoint-ark, som, og vi viser også med noen videoer hvordan vi gjør den skriveprosessen i selve innholdet her. Og det første vi gjør, det at vi begynner rett og slett å oversette fra idémyldringsdokumentet over til tomme sider med overskrifter i Canvas som vi bruker da. Og det vi gjør, det at vi da bygger et skjelett av overskrifter, og Canvas har jo på en måte en slags sånn innholdsfortegnelse, så det relativt enkelt å få en oversikt og en feeling. Og vi må jo fortelle, Eva, at vi flytter jo veldig ofte temaer frem og tilbake for hva kom først av høna eller egget, altså hva viktigst å ha som grunnkompetanse før du går videre og sånt nå. Vi bruker mye tid på å diskutere progresjonen eller læringsstien i modulen da, på dette tidspunktet. Ja, det blir på en måte litt sånn vår innholdsfortegnelse, men vi ser det sånn da. Det hadde vært liksom innholdsfortegnelsen i en bok, dette her med overskriftene våre i Canvas, og da blir det diskusjoner. Så det neste skrittet vi gjør, det at vi går og så går vi inn på hver enkelt side, og så brainstormer vi. Enten så det en som gjør det, og så spiller en ball med en annen, hva tenker du om disse kulepunktene? Og da skriver vi ut på kulepunktnivå, hva det denne siden bør omhandle? Og hvilke teksttyper egner seg best til å formidle dette innholdet? Og da vi på en måte ferdig med å brainstorme og strukturere. Så nå kommer vi til hoveddelen av å lage en MOOC, nemlig dette med å lage innholdet. Og den jo både her på å produsere innhold og lage innhold. Så hvis jeg flytter meg nå raskt bort her til å produsere innhold, så det veldig lurt å titte på hva finnes fra før. Og det jo ikke noe vits i å lage noe på nytt, hvis noen har laget noe godt på forhånd. Og da det jo også noe av grunnen til at vi velger å ta med oss eksperter innenfor evne. For her finnes det jo kanskje mennesker som har laget veldig bra innhold, som vi kan få lov til å gjenbruke. Og da jo spørsmålet, hva opphavsretten på det innholdet som laget? Gir det oss lov til å gjenbruke det? Og vår tilnærming jo veldig ofte at vi ønsker deg med på laget i produksjonen hvis du har laget noe fra før. Vi kjøper liksom ikke innholdet ditt, men vi kjøper arbeidstimer av deg. Det gjør på en måte oss ingenting om du får en del arbeidstimer mot at vi får lov til å bruke innholdet ditt. Og så har vi et prinsipp hos oss da. Alle de MOOC-ene vi lager vi åpne versjoner av. Det eneste som ikke finnes i de åpne versjonene, det det som opphavsrettsbelagt, sånn som for eksempel artikler fra bøker og lignende. Så da har vi definert hva finnes fra før, hva kan gjenbrukes, og resten, det må jo da produseres på nytt selv. Og her skal vi vel være ærlige, Eva, at Magnus Nord, han har en hang til å lage litt videoer, og du har en hang til å skrive litt tekst. Ja, det kan vi vel si at vi har våre preferanser. Altså i en ideell verden så spurte vi og sett på hvilken teksttype best å formidle dette budskapet, og det vi ganske flinke på. Men jeg må innrømme, for egen del i hvert fall, jeg har en slagside og nesten veldig ofte ser at video en god løsning her. Som ikke Eva alltid helt enig i, og hvis jeg skal gå og spørre deg, Eva, kan du ikke lage en video om det? Nei, jeg tror jeg må egentlig skrive litt tekst om dette her. Så man har jo på en måte sine favoritttekstyper, da. Og vi burde kanskje vært flinkere til å løfte oss litt over egen hva vi liker best å lage selv,
Det må I hvert fall jeg innrømme. Så vi da kan jeg også si det, kanskje si det, Magnus, at det jo denne produksjonen selvfølgelig som den største delen av jobben før det skal settes I drift. Så her skal man ikke undervurdere tidsbruken, rett og slett. Og det å kna innholdet og hele tiden tenke på at vi møter jo aldri noen studenter I levende livet. Vi møter de på nett, de jobber for seg selv, sånn at all den undervisningen som man vanligvis ville hatt, for eksempel I et auditorium med en gruppe studenter som man kanskje har et visst forhold til, det har jo ikke vi. Vi aner ikke noe om de når de kommer inn. Vi vet ikke hva slags forutsetninger de har, hvorfor de ønsker å starte. Så vi må jo hele tiden prøve å flytte all undervisning over I en digital form som gjør at studentene klarer å ta til seg det fagstoffet som de skal. Og derfor så har vi jo, jeg har veldig lyst til å kommentere det, Halvdan var litt inne på det I stad, I forhold til NetPed 1 og 2. Men dette å lage et innhold som gjør det at studentene kommer igjennom det de skal, gjør at vi har en kombinasjon av på den ene siden quizzer, og hvor vi har denne praksisen med at vi lager etter noen sider, så lager vi en liten test av selvquiz, som typisk på 5 spørsmål som har formative tilbakemeldinger. Og da handler det ikke om finn svar I teksten, men det handler mer om skjønte du hva som sto her? Sånn at du kan få avklart noen misforståelser, for eksempel, ganske tidlig, og gi de støtte å komme videre. Så den veldig formativ I formen, og det mange som veldig overrasket over at det mulig å gjøre med en flervalgsoppgave, men det fullt mulig. Og så har vi en del praktiske oppgaver, for vi ønsker at de skal prøve I hendene. Det hjelper liksom ikke å sitte og lese seg til hvordan noe fungerer, de nødt til å prøve det I hendene, så derfor har vi mange praktiske oppgaver som skal inn. Og så har vi den sluttmodultesten, hvor de ikke får de formative tilbakemeldingene, som rent summativt. Så de praktiske oppgavene skal dekke på en måte ferdighetene, mens quizene skal dekke kunnskapen, og tilsammen skal jo dette gi kompetansen. Og den modellen synes vi fungerer veldig bra, når vi skal ha med oss alle studentene med det mangfoldet det gjennom et studium. I tillegg til at, som vi kommer over på driftssida litt borti her, at det å gi støtte mens de studerer også en kjempeviktig del av suksess. Takk, Eva. Bra presisering. Da har vi lagt sjela vår I å lage en MOOC I 6 måneder eller I 12 måneder, og da vi veldig spent på hva synes studentene om dette her. Og da det veldig lurt å pilotere dere. Det ikke alltid vi har tid til det, men det veldig fornuftig å prøve ut innholdet på en gruppe studenter på forhånd, dette for å luke bort feil. I dette prosjektet her så har I hvert fall jeg I de modulene jeg lager vært heldig, fordi at vi har hatt en ganske lang utviklingstid. Vi har brukt 12 måneder på mye av innholdet her, og innimellom så jeg, har jeg en toårsstilling på Universitetet I Bergen, som jeg underviser I digitale undervisningsmåter, og jeg har tatt med meg flere av de modulene jeg har laget I MOOC og MOOC, og kjørt de på Universitetet I Bergen på en gruppe på 20-30 lærere. Og ved å kjøre den på en lite antall studenter, så har jeg jo fått tilbakemeldinger fortløpende på problemer og ting som ikke forståelige nok. Og da har vi fått muligheten til å forandre på det innholdet og revidere det før det skal ut og driftes I stor skala for første gangen. Og så kan vi også si en ting at vi har gjort en del MOOC-er der vi ikke har hatt mulighet til å pilotere kurset på forhånd. Men det vi har lært om det at det lurt å slippe kurset veldig tidlig. Vi tilhengere av å slippe hele kurset på en gang, og I mange av de ukene jeg har vært med på laga, så slipper vi typ et kurs som skal begynne til høsten, det slipper vi 1. juni. Spesielt for det mye lærere, og de har en veldig, veldig, veldig lang sommerferie.
så de kan begynne å titte på det. Men i det momentet med at vi slipper kurset veldig tidlig, så får du noen ytterst få frontrunners, sånn superentusiaster, som liksom ferdig med hele kurset ditt, før den store studentmassen en gang har begynt å studere. Og de få, de oppdager feilene i kurset vårt, der svaret på quizen feil, eller dette skjønte jeg ikke, og sånne ting. Så vi får en sånn 4-5 studenter som hele tiden gir oss feedback, så vi rekker å revidere innholdet før vi går ut i driften for de store massene studenter som vi har i MOOC-kursene våre. Og da jo på en måte kurs i gang, da drifter vi det. Og nå har jo NettPed gått en gang allerede, og etter gjennomføringen av NettPed, så evaluerer vi jo det. Vi legger mye vekt på evaluering, studentevaluering, har veldig mye å si for hvordan vi reviderer kurset etterpå. Men vi evaluerer ikke bare med studentene, vi har alltid møter med veiledere, og spør veilederne hva funket, hva ikke funket. Ut fra det så kommer vi med forslag til revidering. Og vi har også tilsvarende møter ofte med sensorer, altså hvordan syns sensorene at eksamensoppgavene fungerte? Bør det være justeringer i oppgaveteksten eller vurderingskriteriene før vi går tilbake til gjennomføring av nettkurset for andre gang? Så dette her da det vi har valgt å kalle for HJØ MOOC-modellen. Så dette på en måte den lesten som vi tenker at det mulig å bygge opp asynkrone nettkurs. Dette selvfølgelig vår subjektive mening fra Høgskolen i Østfold, men vi har vel etter hvert bygd opp en god del nettkurs etter den malen, og Eva, vi tror vel at den burde funke i de fleste fagemner, eller? Ja da, det jeg ganske sikker på. Det de fleste erfarer er jo at det mye mer jobb enn man trodde i utgangspunktet. Det på en måte ikke å digitalisere en PowerPoint. Det krever ganske mye mer å lage noe som skal fungere. Men jeg tenkte jo også si, i forhold til med drift av nettkurs, nå har jo vi 25 timer med veiledningstjeneste i uka under drifta, hvor studenter på et lavterskeltilbud kan komme inn og få også hjelp, om det av litt teknisk karakter, eller om det av mer pedagogisk forståelse. For å klargjøre, så det Eva snakker om altså videoveiledning, at studentene kan komme inn og få individuell videoveiledning 25 timer i uka på dagtid, på kveldstid og i helgene. Ja, fordi at noe av tanken jo at studentene sitter jo her og jobber asynkront, de sitter for seg selv, og hvis du sitter da og lurer på noe, så har du lyst til å få hjelp der og da, ikke sant? Jeg kommer ikke videre, og da det en fordel å kunne få hjelp veldig raskt, i stedet for å vente kanskje en uke eller to for å få et skriftlig svar eller ned på. Så vi har noen sånne kanaler. Vi har den videoveiledningen. Vi har en Facebook-gruppe hvor studentene mye kan også tipse hverandre, og vi kjører ganske tøft med at faglige spørsmål skal vi også ha i diskusjoner i Canvas inne i vår plattform, sånn at vi kan ivareta de. Og det at de da får raske tilbakemeldinger når de sitter og jobber, på ting de lurer på eller ikke helt har forstått, det ser jeg nok som en veldig sånn viktig del av suksessen. Yes. Når det sagt, da, så må jeg jo si det at det kanskje ofte de studentene som sliter mest, som vi ofte ser på veiledning, naturlig nok, det sier seg kanskje seg selv. Da åpner vi opp for spørsmål, hvis det noen som har noen spørsmål om det vi har presentert akkurat nå. Jeg kan stille et spørsmål. Hva vil dere på en måte trekke frem som viktig i revideringen, og hva det
Hvilke sånn ofte på en måte tilbakemeldinger dere ser I evalueringene som, som studentene trekker fram, og hva det ofte som blir revidert når dere gjennomfører kanskje de første eller andre revideringene av kurset da? Kan dere snakke litt om det? Ja, jeg vil gjerne starte med det da, fordi at en ting som jeg veldig oppmerksom på, det det her at vi får jo alltid tilbakemeldinger. Og noen ganger så har vi studenter som jeg håper å si, beklager seg og synes ting for vanskelig eller at det tar for lang tid eller at det for mye type ting, og da det litt sånn viktig at en student ingen masse, vi trenger ikke å revidere et helt nettkurs, altså da må man kanskje undersøke litt mer før man reviderer, men når det gjelder studentevalueringene så det noen ting, vi for eksempel litt opptatt av om du lærte noe nytt I modulen. Fordi at hvis studentene sier at nei, her lærte jeg ingenting nytt, så det kanskje på tide at akkurat den modulen blir noe annet. Da vi forbi det, vi trenger jo ikke å slå inn åpne dører. Så vi pleier å se på I hvor stor grad de føler at de har lært noe nytt, for å vurdere innholdet. Så kan vi jo gå inn og se på både oppgavene, altså det oppgaver som har vært vanskelige, altså at det mange som ikke har fått bestått, for eksempel, og se på om har noe med oppgaven å gjøre, at den vanskelig å forstå, eller har noe med at oppgaven I seg selv for vanskelig, og må revidere på det. Det kan være at hvis det en ting vi ofte får spørsmål om, så må vi revidere oppgaven eller legge på tilleggsinformasjon I den. Så det jo selvfølgelig å holde seg orientert om hva som skjer av utvikling ellers, for som jeg sa før, det mye nybrottsarbeid her også fordi teknologien utvikler seg raskt. Så det å følge med på trender, ting vi har fanget opp, det å komme med stadig bedre eksempler, for eksempel, en sånn ting. Men I stor grad så vil det gå på fra studentevalueringen, og at vi ser at vi har fått mange igjennom, at vi ser hvor fornøyd de med det, at de føler at de har fått noe utbytte av det, at det har hatt en relevans for den undervisningen de selv har, altså for sin egen jobb, om de har lært noe nytt. Vi ser også noe på hvor lang tid de har brukt. Og den, jeg vet ikke helt, jeg tror de på en måte ikke så flinke til å vurdere hvor lang tid de har brukt egentlig. Fordi at vi ser jo at de bruker alltid mindre tid I snitt enn det vi liksom har tenkt til. Men jeg tror at de undervurderer den tiden de selv bruker, da, at de tenker bare tida de bruker på å lage oppgavene for eksempel, ikke tida de bruker på å lese innholdet. Så kan vi også gå inn og se sånn på quizene også. Jeg kan gå inn og se det noen spørsmål her som jeg ser at veldig mange har hatt store utfordringer med å svare på. Så jeg kan gå ganske langt inn I dybden på hvor det på en måte problemene ligger da. Men stort sett så tror jeg det ofte handler om at det å være veldig presis I hva du forventer at de skal gjøre når de skal forstå det på egen hånd. Og der har jeg jo lært meg et par ting, og det her at man skal ikke være veldig presis hvis man ikke mener det. Jeg har jo for eksempel sagt, skrevet ting som at skrive et notat på 800 tegn pluss minus 20%. Og da har det jo hendt at jeg har hatt noen som har på en måte tatt det så bokstavlig. Mens jeg egentlig har tenkt sånn, dette cirka omfanget, sånn at ikke vi får liksom 14 av 4 sider som besvarelse inn, fordi at det tar tid å vurdere det også. Så har noen liksom vært helt sånn ett ord, en karakter over, nei, da det liksom ikke godkjent. Spesielt når vi har brukt peer-to-peer-vurderinger, da må vi være veldig forsiktige med å ikke være for avgrensende. For det har jo vært meningen at de skal få vise hva de kan, ikke at de nødvendigvis skal skrive 800 tegn og ikke, eller 800 ord, ikke 801 ord eller 799 ord, og så skal det underkjennes. Det jo innholdet vi skal vurdere. Så en må tenke litt hvordan det oppfattes ute da, av og til. Så det noen av de tingene som jeg pleier å se på. Noe vi har mistet muligheten til I forhold til hva vi hadde tidligere, det jo læringsanalysebit. Som har blitt veldig mye strengere. Altså de første ukene jeg laget, da fikk jeg lov til å gå inn I Canvas data, og så fikk jeg gå inn og se på hvilke sider I kurset minst besøkt, og hvilke sider har studentene tilbrakt minst tid på. Og det var jo en veldig klar indikasjon for meg at de sidene, de bør jeg enten slette, eller de sidene bør jeg redigere. For her det tydeligvis ikke veldig viktig for studentene å befinne seg på disse sidene.
Og en annen ting jo videoer. Vi velger jo veldig bevisst at vi legger videoene på YouTube, der vi får veldig god læringsanalyse. Nå jeg veldig glad i å dele, så veldig mange av videoene ligger åpent, men en del videoer de ligger også skjult. Og det betyr jo at i gjennomføring av for eksempel første gjennomføring av MOOC, hvis vi har 350 studenter, og hvis en video som ligger på pensum sett av 15 studenter helt ut gjennom hele filmen, så jo spørsmålet, har den videoen livets rett? Må den slettes, eller må den lages på nytt igjen? Ja, og så kom det inn et spørsmål som går på om vi vet om hva det som gjør at folk gjennomfører eller faller ifra. Så jeg kan bare svare noe på det, og så kan jeg ta andre svar hvis du vil. I hvert fall forskning. Når det gjelder frafall, så har jo mye av MOOC-litteraturen dokumentert at det en gjennomføringsgrad kanskje rundt en sånn 15-20%. Det finner man som oftest på de store MOOC-ene. Da tenker jeg sånn Coursera, FutureLearn. Og noe av forskningen, eller i hvert fall sånn undersøkelse, viser da at mange tar et valg etter de har klikket seg gjennom de første to eller tre sidene. Og så gjør man da som oftest et valg om man vil på en måte fortsette eller ikke. Og det mye basert på at man ikke på en måte kjenner til selve læringsdesignet. Så det en grunn. En annen grunn kan være at frafallet går på at man ikke har som intensjon å gjennomføre hele studiet. Man vil egentlig måtte bare plukke ut enkelte elementer i et nettkurs for å stå på en måte fokusere på det. Så kompetanseheving med studiepoeng eller en type studie eller et signert kursbevis er ikke målet for selve opplæringen. I hvert fall når det gjelder MOOC-ene våre, så vel at det flere som egentlig melder seg opp, fordi de melder seg opp på flere kurs. Grunnen til at de faller fra er gjerne kan være private grunner. Noe tilbakemeldinger vi har fått er at NetPad 1 og 2 kunne være arbeidskrevende. De oppdager det. Og grunnen til at de kanskje på en måte gjennomfører går på at når de har kommet i gang, så ser de det at kurset, altså den kurset som de holder på å lage, vokser, og det kan være gøy å jobbe med det. Jeg vet ikke om Magnus og Eva har andre ting å tilfalle. Jeg vil gjerne tilføye noe her, fordi at det vi ser da, det at nå får vi jo alltid noe frafall, fordi sånn som Halvdan inne på, at de har meldt seg opp, og så kanskje de starter så vidt der, sånn at vi ser veldig fort at hvis det noen som på en måte bare har vært inne litt grann, kanskje gjort en test eller en oppgave, og så faller de liksom fra. Og det kan jo være tid, eller at de ikke finner det relevant, eller andre årsaker. Men jeg tror en av suksessene for å få det gjennom, det jo progresjonsplanen vi har, hvor vi har et jevnt læringstrykk, hvor vi har satt opp innleveringsdatoer for de, og har gjort de ulike oppgavene og de ulike testene. Det en anbefalt innleveringsplan, men det gjør det at vi får de til å jobbe jevnt hvis de følger den. Og gulroten i andre enden der, jeg vet ikke om du kanskje har vært inne på det før Halvdan, før jeg kom inn i dag, men den ligger jo på at leverer du til fristen, så retter vi i løpet av den første uka etterpå. Og det gjør jo at eksamensmappa fylles opp med godkjente, forhåpentligvis da, oppgaver, veldig fort. At man liksom, da det ikke så mye som gjenstår. Man ser at det har blitt ferdig, man behøver ikke lage alt sammen, og så vente til etter eksamensdatoen med å vite om man har bestått eller ikke. Da får du en tidlig tilbakemelding. Du har en mulighet til å endre, altså rette opp hvis ikke du får godkjent, og levere inn på nytt igjen, sånn at du får ikke det stresset på slutten, med en sånn eksamensdato. Hvis du har fått levert inn det du skal, og du har fått det godkjent, i hvert fall i MOOC-ene som går på høsten, hvor vi har bestått ikke bestått, så er det en kjempestor motivasjon for de til å fullføre, da, for å se om man blir ferdig. Så jeg tror det en av suksesskriteriene. Veldig mange setter pris på det vi kaller for det sikkerhetsnettet i studentevalueringene, at hvis de får underkjent, så får de en mulighet til å rette opp det før
før siste eksamen. Og jeg vil si at en del som, nå snakker jeg erfaring fra alle mukene, så jo noe studentene våre setter stor pris på, det rask tilbakemelding, og at de får formativ tilbakemelding, altså fremovermeldinger på innleveringene sine. Mange studenter, altså hemmeligheten går veldig mye på om vi klarer å lære de veiledningsrutinene våre i læringsdesignet. Altså i det øyeblikket vi for eksempel har fått en student innom videoveiledning første gangen, da øker sannsynligheten for at den skal gjennomføre, for da vet man at det et sted å få hjelp. Og så ser vi også at vi har god erfaring på å koble studenter sammen. Selv om en MOOC ikke har et behov for å jobbe sammen med andre, at man får seg en læringsvenn, anbefaler vi veldig ofte, for da forplikter du deg overfor andre, og ikke bare for deg selv i forhold til dette med en helt, helt fleksibel hverdag. Prokrastinering er jo en utfordring i MOOC. Ja, så jeg kan kommentere på det siste punktet der som jeg ikke var inne på i presentasjonen. Men når vi startet opp både NetPad 1 og NetPad 2, så hadde vi en sånn datingtjeneste som vi kalte det. Altså du skulle ikke måtte finne din nye partner sånn sett da. Men vi hadde et frivillig oppstartsmøte som gikk en times tid på Zoom, og i den så forklarte vi da hva som er intensjonen og hvordan er studiet organisert, men vi delte opp studentene i sånne breakout rooms hvor de kunne bli kjent med hverandre, og så fikk de rundt en sånn 10-15 minutter å snakke. Og vi tilrettela eller oppfordret da gjennom enten via Facebook-gruppen som var tilknyttet studiet, eller i Canvas, at man kunne skaffe seg sånne læringsvenner. Og en del studenter skaffet seg en læringsvenn, så de var makkere, som de brukte veldig aktivt gjennom egentlig hele studiet. Og i intervjuer som jeg har gjort med studentene, så ble de gruppene eller læringsvennene brukt ofte for å på en måte diskutere designutfordringer, altså hvordan er det du skal sette opp kurset ditt, se på eksempler, andre går på tolkning og presisering av oppgaver, og man jobber systematisk gjennom og hadde jevnlige møter. Og noen, og det ble fort at de som jobbet i skolen fant en fra skolen, og de som da var i høyere utdanning, de fant noen fra høyere utdanning, og de som var i arbeidslivet møttes også fysisk sett og diskuterte studiet. Så det var mange som påpekte at de hadde ikke dette skippertaket rett før eksamen, men de hadde jevn studieprogresjon gjennom hele studiet, så det var en pil som gikk oppover i forhold til læring. Så stort sett så er det vel mye nye tanker i forhold til hvordan er det du skal designe læring, du blir utfordret på det. Det andre handler veldig mye om disse sjangerene i video, det var nytt for en del, og at du kontinuerlig begynner å revurdere og stille spørsmål med din egen pedagogiske praksis, og hvordan skal du da koble det til teknologien du bruker, og hvordan bygger du dette læringsmiljøet, og hvordan får du disse delelementene til å henge sammen i en større helhet. Så det er et enormt sånn puslespill da, som du skal gjennom. Og da ofte trenger man en sånn type diskusjonspartner, da, selv om vi hadde også de studentene som studerte på si. Jeg vil også bare legge i forhold til dette med en sånn jevn studieprogresjon. Det som overrasket meg litt var at du hadde vi har jo også muligheten til å kunne på en måte se når er det studentene eller gjør de ulike oppgavene. Så en studiestrategi som noen studenter bruker, det at de først får seg full oversikt over hele pensumet før de begynner på en måte å jobbe med de enkelte oppgavene i modulene. Så du vil se det at i den vurderingsprotokoll eller vurderingsfunksjonaliteten som ligger i Canvas, så har de gjort alle sluttmodultestene, så de vet egentlig på en måte hva pensum er.
Og så begynner de da å jobbe enkeltvis med oppgaver som enkle, som de får godkjent, og så fokuserer de arbeidet på større innleveringer. Og det en liten gruppe da. Sånn, ja. Bare på spørsmålet til Kari, så kan jeg jo nevne en annen sånn liten suksessgreie som vi bruker i en del av MOOC-ene våre, og nå er jeg ser at Sven Andreas er her, for dette her har jeg lært av Sven Andreas. Det går på at inne i Canvas så kan vi, som både Halvdan og jeg har vært innom, altså de kommer innom, så titter de litt på MOOC-en, og så forsvinner de ut. Og Sven Andreas, for mange år siden så lærte jeg av deg at du sendte ut personlige meldinger til studenter som liksom vi ser på statistikken enten har studert lite, eller det kanskje 14 dager siden de har vært inne i Canvas. Og da har vi prøvd ut et system der vi sender personlige henvendelser til den studenten og spør om vi kan hjelpe deg noe med noe for å komme i gang med studiet igjen. Kan ikke du si litt også, Sven, hvordan du gjorde det? Ja, vi gjorde det til faktisk 1000 studenter, og det gjorde vi ved at vi la dem inn i et regneark og brukte flettesystem, sånn at det å sende e-post ikke var så veldig tidkrevende. Men vi fikk jo svar fra en god del, cirka 100 ga svar tilbake. Noen ga svar at de var godt i gang, andre at de hadde sagt å komme i gang, og andre hadde utfordringer som gjorde at de hadde stagnert. Og den dialogen du får da er jo veldig rask å ta tak i, det tar ikke så masse tid, men den oppleves som veldig effektfull. Du får masse igjen for den type dialog. Så hvis du har sendt en felles e-post, hei alle tusen som tar et studium, svar de som vil, så er det veldig få som svar. Hvis du skriver hei navn på den jeg ser at du, og så er det egentlig bare hentet fra fletting i et Excel-ark, så det koster ikke noe. Altså, datateknisk er det smart bygd sammen da. Men det oppleves som personlig. Da får du mange flere som responderer på en sånn type e-post. Så det kan være et tips. Du og jeg har snakket om dette her en del tidligere, og du får jo ofte den tilbakemeldingen. Åh, takk for at du spurte. Det har vært sånn og sånn i livet mitt, men nå skal jeg skjerpe meg. Nå skal jeg komme i gang. Nå skal jeg sette alle kluter til, liksom. Ja. Men Magnus, du har en presentasjon til som på noe som du er veldig glad i, og det er video. Ja. Ja, hvis jeg bare kan komme med, for jeg er nødt til å gå videre, beklager det. Men hvis vi skal gi deg et par giveaways til på tampen av den praksisen vi har, Magnus. Ja. Dette her med at å tenke, det er alltid en balansegang mellom å tenke det å gi formative tilbakemeldinger og skalering. Så det å tenke nøye gjennom hva slags oppgaver en har, og hvordan de skal vurderes, og hvordan man kan gi tilbakemelding, vil være noe jeg hadde tenkt på når jeg skulle begynne å lage sånne ting. Dette her med universell utforming og teksting av videoer spesielt, at her har vi brukt studentassistenter til å tekste opp sånn at det er på plass, da, fordi det er også et veldig tidkrevende arbeid og som kan gjøres noe lettere. Magnus har god erfaring med det. Snakk med han om disse tingene for å få tilfredsstilt de kravene som man faktisk må på dette. Vi da har en konsistent design på sidene, altså i forhold til bruk av overskrifter, for eksempel i bruk av punkter, at man ikke skal bruke tabeller for visuell utforming og så videre. Det går an å sette ut til den, til for eksempel en type studentassistenter for å spare noe inn på den jobben der da. Det er mange ting å tenke på. Så det er bare sånne giveaways jeg tenkte fra tampen fra min side. Takk, Eva. Da er det jo sånn, vi har knappt 20 minutter igjen, og jeg håper i hvert fall at mye av den tilbakemeldingen dere har fått har vært interessant og kan tas med videre til egen institusjon, egen aktivitet. Det vi skal snakke litt om nå, gjennom dette prosjektet så hadde vi jo mye prosjektmidler, og jeg som er en frik når det gjelder videobasert undervisning, jeg hadde jo The Time of My Life, der jeg fikk lov til å bruke hele 6 måneder på hjertebarnet mitt videobasert undervisning. Og hvis dere går på bit.ly/videotax, så får dere tak i presentasjonen min. Jeg kan vel kanskje med fordel også kopiere den inn
i chatten og legge den fra meg der, slik at dere også har presentasjonen der. Ja, i dette prosjektet så skal vi lage en modul om video, og da var jo spørsmålet hvordan gjør vi det da? Skal vi se om jeg klarer å komme videre i presentasjonen min. Der, og så. Ja, etter å ha suttet og tenkt veldig lenge, så fant jeg vel egentlig ut at jeg skulle lære bort video på tre forskjellige måter egentlig, tenkte jeg. Og det ene, det var detaljer, altså enkeltkomponenter som kan gjøre at videoen kommuniserer på en god måte. Og i modulen som jeg har laget, så det veldig sånn teoribasert. Jeg bygger på Richard Myers, og så bygger jeg på en måte Comey, Jack Comey, som har operasjonalisert, synes jeg, Richard Myers prinsipper om multimedialæring. Og de jobber på sånne små komponenter, sånn som at kommuniserer en grafe best med grafen der og teksten der, eller teksten nærme for eksempel, og svaret der fungerer mye bedre hvis teksten veldig nære grafene langt unna. Så disse her, Jack Comey, han har sånn 33 prinsipper, pedagogiske prinsipper i forhold til kommunikasjon, og da snakker vi om små enkelkomponenter. Kan man si at en video bygd opp av 30-50 komponenter, der snakker vi å analysere enkelkomponent for enkelkomponent. Og så jo kanskje noe av det som jeg synes selv i hvert fall nybrottsarbeidet her, det videosjangere. Denne inndelingen av videosjangere som vi har laget, som vi ikke følte var der så veldig mye fra før. Og da snakker vi altså hvordan forskjellige typer videoer kommuniserer pedagogisk i formidlingen. Og så har vi også valgt å som mer informativt fortelle om hvilke typer video går det faktisk an å lage. Og dette jo en omfattende modul, det ikke noe snakk om det. Hvis jeg ikke husker feil, Halvdan, så var det 6 uker de hadde på denne modulen. Eller var det 4? De hadde i hvert fall ganske lang tid på den. Og vi valgte å dele... Tre uker. Var det 3 uker, ja. På Universitetet i Bergen så hadde de 2 måneder når jeg gjennomførte den i piloten min der borte da. Så jeg delte den inn i 4 deler. Den første delen, det er teoridelen, teorien om videobasert undervisning. Og der har jeg også valgt å legge inn en del om dette med planleggingsprosessen med å lage video. Så det et behov å vite hvilke typer videoer kan vi lage, og det presenteres gjennom videosjangre. Så kommer vi i del 3 til håndverket med faktisk å lage video, det å også teknisk spille inn videoene og gjøre den innspillingsjobben. Og så kommer den siste delen. Den handler om å bearbeide, altså redigere og publisere, og valg av publiseringskanaler for videoene dine. Så hvis jeg titter på, her ser jeg tiden, fordi raskt, så jeg skal ikke bruke så veldig lang tid, men her ser dere hvordan den første delen ser ut, og hvilke overskrifter vi har i den aller første delen. Her det forskningsteoridelen ligger, men det også en del sånn praktiske intervjuer som for eksempel Martin Gaustad, som også har vært så heldig å sende som sensor fra Universitetet i Agder, en av de som har jobbet mest med video i Norge, han blir intervjuet om sin praksis for eksempel i forhold til planlegging av video. Hvordan de hjelper de ansatte på Universitetet i Agder med å planlegge sin videoproduksjon. Så det teori fra Jack Comey, som har blitt en teoretiker vi har blitt veldig glad i. Så det videosjangerne, og her på toppen så ligger det lenke til den åpne versjonen, og det vi også har her, altså vi har demovideoer som viser hvordan de forskjellige sjangerne fungerer. Jeg skal koble tilbake til det om litt. Den tredje delen, det håndverket med å spille inn video, og vi på en måte deler inn i
i tre nivåer. Og det på en måte enkel videoproduksjon, og jeg skal ikke si noe annet enn at vi forespeiler og prøver å selge inn at det ikke skal være så høy terskel på å produsere video. Så vi sier at det enkle ofte det beste. Og så kan du utvikle deg etter hvert. Så veldig mye, i og med at vi har studenter som kanskje ikke i jobb på en institusjon, så har vi lagt opp til at dette her skal kunne produseres på kontoret i veldig stor grad. Og så har vi veldig stor tro på det, enten med webkamera eller med en smarttelefon eller lignende. Og så har vi også dette om studioproduksjon. Vi lærer en del bort om studioproduksjon. Og så forteller vi mer at det finnes også profesjonell produksjon. Men vi tenker at hvis du kommer til profesjonell produksjon, så trenger du hjelp av profesjonelle som har dette som profesjon, som yrke, og hjelpe deg å lage video. Og her har tilbakemeldingen vært litt forskjellig. De som profesjonelle videoprodusenter hadde jo ønsket seg mer om det profesjonelle segmentet, det det ikke noe tvil om. Og så har vi dette her som vi går gjennom ulike typer video da. Jeg tror jeg skal gå tilbake til neste bilde. Vi har delt opp i hvilke typer videoer du kan lage i selve, til venstre så ser dere selve opptaksmedie. Altså ofte så får opptaksmedie navn på produktet, altså typen video. Og så har vi til høyre så har vi typer video som skapes i programvare, som for eksempel green screen, animasjon og så videre. Så dette gjør vi egentlig for å vise hvilket omfang av hvilke typer video det går an å lage, mens i videosjangerne der prøver vi på delvis, det er jo stor overlapp her mellom sjangere, men i videosjangere der prøver vi å snakke mer om hvordan de forskjellige videoene kommuniserer pedagogisk og hvilke virkemidler som brukes i de videoene for å få til pedagogisk kommunikasjon. Og så det håndverksdelen. Vi hadde mye diskusjon på forhånd i hva skal vi legge oss på av programvare, og vi har valgt å spesialisere oss på Camtasia, som vi mener en veldig god programvare. Og etter å ha snakket med veldig mange i UH-sektoren, så det sånn at vi har vel en følelse at det et relativt standardisert program for den jevne, vanlige læreren som lager video av en viss kvalitet. Og så det selvfølgelig videoprodusenter og sånt noe som går på Adobe og mer vanskeligere programvare. Men vi sa rett og slett sånn at dette en programvare du må kjøpe inn og bruke, så kan du få lov til å bruke noe annet hvis du vil, men vår klare anbefaling Camtasia. Og her driver vi da selvfølgelig opplæring i bruk av Camtasia som et eksempel på å legge på ting på skjermen, hvilke formater skal det produseres i, universell utforming og teksting av videoer og en del sånne ting snakker vi om i denne delen her. Så bakgrunnen på en måte for det prosjektet som vi gikk inn i, det var jo at når jeg skulle lære bort til andre, så måtte jeg jo tenke gjennom, jeg var forundret, dette var jo i begynnelsen av pandemien. Og her gikk jo på en måte kretti og pletti av norske lærere, de gikk over til å undervise på video. Og mens vi i klasserommet diskuterer veldig mye om hva som kvalitet, så var den diskusjonen ganske fraværende, følte jeg i hvert fall den første delen av pandemien, relativt ukritisk og lik bruk av video blant lærere. Så visjonen ble etter hvert, og nå jeg over, bare så dere vet det, i et sånt forskningsdesign, et forskningsprosjekt, en artikkelserie, som Halvdan og jeg holder på å skrive sammen. Og det vi ville at alle skulle få en mer bevisst forhold til hva som gode undervisningsvideoer og ta mer kvalifiserte valg i sin egen produksjon. Og da må vi ha et felles språk, og vi trenger å kunne diskutere de samme tingene, det vi kanskje på en måte opplevde litt når vi diskuterte med kollegaer på andre UH-institusjoner, det var jo at vi diskuterte forbi hverandre. Så når jeg sier undervisningsvideo, så legger jeg i noe annet i det enn når jeg møter en kollega fra USN. Så det å få et felles begrepsapparat og å skjønne
Og for eksempel når vi snakker om et videointervju, så må begge to skjønne at vi snakker om intervju med en ekspert, for eksempel. Så andre målet, det jo at, og dette jo hovedgreia i hvorfor vi lagde sjangerne, det at vi har en hypotese på at en lærer kan gjøre mer kvalifiserte valg i egen videoproduksjon, når den vet om mulighetene for å lage video. Altså, veldig mange hermer etter det de har sett andre har gjort. Men hvis man tar utgangspunkt i fagets egenart, så det kanskje en annen type video som hadde formidlet på en bedre måte da, enn typ det som brukes i matematikkundervisning, hvis du har naturfaglærer og så videre. Så noe av dette her jo målet med det vi har utviklet, i prosjektet vårt da. Og jeg har da tatt erfaringene fra alle de kurser jeg har laget, og vi stilte oss spørsmålet som vi sa i stad, hvordan har vi nå gått fram? Og vi fant jo disse pilarene, og hvis vi nå skal sette spesielt se på video, så kommer vi fram til ti hovedsjangere. Og etter mye jobb fram og tilbake, så har vi presentert disse sjangerne, og vi har presentert dem med eksempler. Og så har vi en eksamensoppgave i nettpeden, der vi ber studentene om å lage 3 undervisningsvideoer, og at de skal lage en refleksjonsvideo, fordi at de skal reflektere over hvorfor valgte de akkurat disse sjangerne, hvorfor mener studenten at disse videoene fungerer innenfor deres fagfelt. Og da må det jo gå litt i seg selv og tenke på fag, pedagogikk og teknologi, og finne ut hva som fungerer, for de skal faktisk reflektere over dette her i denne slutten av denne modulen. Og disse videoene igjen, de skulle jo da brukes i Nettped 2 i forhold til å være en del av selve kurset. Så vi hopper over tidligere forskning, det har jeg ikke tid til nå, men det jeg skal fortelle noe om, det videosjangerne. Og nå har jeg ikke mange minutter igjen, så skal jeg gå fort gjennom. Jeg går egentlig bare gjennom hovedsjangeret her. Så den første sjangeren vi lagde, det how to do tutorial videos, demonstrasjon der du viser frem noe. Den andre sjangeren vi lagde, det var på en måte den mer tradisjonelle undervisning, formidling. Det at en lærer sitter i ruta sånn som jeg gjør akkurat nå, og prøver å formidle et budskap på litt forskjellige måter. Så hadde vi noe vi har brukt veldig mye på MOOC-ene på Høgskolen i Østfold, introduksjonsvideoer. På Nettped så har jo alltid Halvdan og jeg laget en introduksjonsvideo sammen, der vi presenterer det viktigste innholdet i dette emnet. Og så har hver enkel modul i MOOC-ene våre en egen introduksjonsvideo som forteller om modulen, for eksempel. Vi bruker mye intervju, og under koronaen så fikk vi jo Zoom, og fikk ikke lov til å møte hverandre, så nesten hele dette studiet jo laget under pandemien, så videointervju i Zoom som vi har gjort opptak av, det veldig mye av. Og det går an å intervjue veldig mange eksterne for å få andre enn lærerens stemme inn i studiet. Så det video på location, det må vi vel innrømme at, i hvert fall jeg innrømme at, det bruker jeg ikke så veldig mye på egen selv, men det handler jo om at det som faktisk skjer i videoen bærende for budskapet som skal nå ut. Video case en annen sjanger som egentlig utgangspunkt for diskusjon. I disse GDPR-tider så det ikke så ofte vi kan bruke autentiske case, så da må vi lage rekonstruerte optikstakeis, eller rollespill, eller rett og slett lage animasjonsfilmer, bildehistorier, for å fortelle et budskap som studenten så igjen skal reflektere over og diskutere. Så har vi også noe som var veldig utbredt i pandemien, konferanser, videomøte, opptak, streaming, der man gjør opptak, sånn som vi gjør akkurat i dette møtet nå. Nå gjør vi jo et opptak, som også kan brukes for ettertiden. Så det vi har kalt animasjon alternativ virkelighet, en område som jeg synes utrolig spennende. Det går jo på at man skaper alternative virkeligheter ved bruk av teknologitjenester. I forrige uke var jeg avstand på en veldig spennende konferanse i Portugal i forhold til bruk av VR i undervisningen.
og green screen 360 video og speciellt avatar video där du faktiskt gör läraren överflödig är något som jag har tänkt att leka med och pröva mig mer på I framtiden. Så är det ju något vi brukar väldigt mycket I MOOC-studien och oss, det är reflektionsvideor eller egen reflektionsvideor. Det kan enten göras av studenten, studentgrupper, lärare, vi brukar det jo I nettpeden som examensform, som vi brukar till att reflektera över egen kunskap. Och vi är väldigt upptatt av att det ska vara varför och inte hurdan de snakker om I disse reflektionsvideorna. Och så är det kanske lite sökt för till slut har vi valt att kalla den sista kategorin professionell video. Och professionell video kunde egentligen varit placerat I många av alltså dessa subgenrerna som ligger under här kunde egentligen varit placerat I väldigt många av de andra genrerna som vi varit igenom, men det vi vill signalisera här med den tionde genren, det är att det är någon som har detta som en profession. Att när vi går ut och söker hjälp från professionella så är det en egen del. Och vi må väl inrømme att I väldigt liten grad har vi gjort detta I detta studie, men jag vet ju en del stora institutioner, de brukar mycket pengar på högkvalitetsproduktion och får relativt få videor in I sina nettkurs. Med det Halvdan så tror jag ska avsluta presentationen vår och så ska vi öppna för eventuella frågor. Ja, spørsmål. Så... Det var mange som sa at de måtte løpe I et nytt møte. Ja. Kan du bare ta et spørsmål her da? Har du, hvordan går det? Har du kommet opp med noen nye sjangere etter dette? For jeg vet jo at du I et utviklingsarbeid. Ja. Det har jeg, eller jeg, fordi at når vi lagde denne modulen aller første gangen, så var det jo veldig stor grad jeg som satt og tenkte, jeg spilte ball med Martin Gaustad på Universitetet I Agder, og så spilte jeg med en fyr på Link på Universitetet I Oslo, som jeg spilte veldig mye ball med, og så spilte jeg med deg, Halvdan. Og det jeg har gjort nå I våres, det at jeg har presentert denne sjangerindelingen med subsjangere for til sammen videomiljøene på 13 universiteter og høyskoler I Norge. Så jeg har etterspurt da på hver forskjellig institusjon, kan dere samle de menneskene som vet mest om video ved deres institusjon? Og så har jeg faktisk presentert den for dem. Og de har gitt meg masse tilbakemeldinger som jeg I disse dager på vei til å bearbeide til en revidert versjon av denne sjangerindelingen. Ok, da klokken 12 på uret. Så da vil jeg bare ønske at takk til dere som stilte opp og lyttet på og stilte spørsmål. Og denne presentasjonen, eller dette webinaret mener jeg, vil da bli publisert på YouTube, tror jeg. Og man har anledning da til å se dette I opptak. Greit, da takk for at dere kom. Takk for oppmerksomheten. Takk for oppmerksomheten, og en riktig god helg.